Ordet til dette forslaget om å trekke de norske troppene ut av Afghanistan som leder i Kjemisk Arbeiderforening, avdeling 88 i Bergen. Kort til dette med Gallup, at det nylig var en Gallup som viser et knapt flertall for at vi skal være engasjert i Afghanistan. Det har seg sånn at disse gallupene, de går litt frem og tilbake, det kommer an på hvordan du spør. Hvis man spør om Norges engasjement i Afghanistan, da får du et lite flertall som sier ja. Hvis du spør om Norge skal delta i krigen i Afghanistan, da snur det seg helt rundt. Bare til det. Jeg har jobbet i Afghanistan i 2 år. Det var på begynnelsen av 90-tallet, da Sovjets regime falt sammen. Sovjets regime i Afghanistan. Jeg kunne ønske å ha tid til å formidle til dere hvordan det er å arbeide på den tiden i en av verdens største flyktningeleirer med over 1 million mennesker. Jeg kunne ha tid til å formidle for dere hvordan det var å besøke en by som Kost, som var fullstendig ødelagt etter 10 års krig og bombing og elendighet. Apropos til det, at det der var amerikanerne sine, en av sine største baser i Afghanistan, utenom Bagram i Kabul. Og det å møte den situasjonen som folket i Afghanistan levde under i 2 år. Det som er problemet, kamerater, det er at det vi holder på med nå er akkurat det samme. Det er ikke et spøtt bedre. Sovjetunionen skulle også frigjøre kvinner i Afghanistan. Gud hjelpe meg. De skulle føre til fremskritt og utvikling i Afghanistan. Det var deres program, det. Akkurat som USA og NATO, og da dessverre Norges program er i Afghanistan. Det er bare at det gikk ikke, og det virker ikke, og det skjer ingenting i dag som peker på at det kommer til å gå den veien. Ingenting. Alle som har den minste innsikt i det som foregår i Afghanistan, skjønner at det vi holder på med nå, det er helt feil. Det er helt feil. Jeg må også få lov å si, som et apropos, Sovjetunionen var tross alt invitert av et regime som satt ved makten. USA og NATO var ikke det. En ren invasjon, en ren okkupasjon. Og etterpå så får vi høre at ja, men FN støttet det sånn. Ja vel, FN kom 6 måneder, et halvt år etterpå. Og ja, det er greit. FN har en politikk som sier at en okkupasjonsmakt har ansvar for okkupasjonen. Ingen må komme og skyve FN foran seg. Vi vet jo også hvordan det er når USA vil ha noe gjennom i FN. De har sine metoder, og når de da får støtte fra andre stormakter, så går det. Vi må trekke oss ut. Den eneste måten vi skal kunne få en bedring på er at land begynner å trekke seg ut. Kanada har gjort det, Nederland har gjort det, Spania har gjort det, Polen, til og med Danmark, som har NATOs generalsekretær, går det store diskusjoner om ikke vi i Danmark må trekke seg ut av Afghanistan. Vi må være med på det, skal det kunne skje mulighet for en positiv endring. Men, selvfølgelig, dersom vi nå trakk oss ut, så kan det bli et helvete i Afghanistan. Vi går ikke noe stikker det under stolen. Det kan bli en veldig alvorlig, blodig affære. Ikke nødvendigvis, men kanskje. Men det er ingen annen vei. Altså, afghanerne må få en sjanse etter 30 år med krig, operasjon og problemer. Få en sjanse til å gjøre opp sitt eget hus. De må få lov å bestemme sitt eget land, sånn som vi ønsker å bestemme vårt eget land. Takk. Jeg ber om at folk støtter forslaget. Da er det kandidat 100.